i form av at i hvert fall ville fått presse noe partiet knapt får i dag, men det hadde vært en veldig kortbar effekt. Og for Høyre så mer enn å velge nå og som sagt skifte strategi for andre gang etter 2005, så vil fremstå som panisk, så er det kanskje viktigere å greie å markere partiets politikk, både overfor Fremskrittspartiet og overfor de rødgrønne. I dag sliter Høyre med begge deler. Yes. Takk. Siste mann ut før vi slipper til salen med spørsmål. Det Tor Mikkelvar. Vær så god. Tusen takk. Veldig interessant foredrag og presentasjon. Først avklare mitt ståsted. Jeg tilhører dem som mener at det er synd at det ikke finnes et regjeringsalternativ som heter Fremskrittspartiet og Høyre. Det er mitt utgangspunkt også når jeg skal analysere denne. Det synes jeg er noe av det mer triste som har oppstått foran denne valget. Og dessverre er vi kommet til den situasjonen at det er urealistisk å tro at man får det frem. Undersøkelsen viser to ting, sånn som jeg ser her. Det ene er at sjansen for å få borgerlig valgseier, eller ikke-sosialistisk valgseier, øker med et alternativ som heter Høyre Fremskrittspartiet. Og minker med et alternativ som heter KrF, Venstre og Høyre. Det er den ene konklusjonen av undersøkelsen. Den andre konklusjonen av undersøkelsen, som er interessant, synes jeg, selv om vi da er på skal vi si, de usikre delene, det er jo at KrF og kanskje også Venstre går tilbake. Og det kan til og med hende, og hvertfall viser jeg for KrF, at de går så mye tilbake at de hamner under sperregrensen. Et Høyre-FRP-alternativ vil altså skvise de småborgerlige partiene ganske kraftig, og redusere deres innflytelse i norsk politikk. Mange vil hevde at det i seg selv kunne vært et godt poeng. Min konklusjon er følgende. Det er ikke noe folkekrav å få Venstre og KrF inn i regjering. Det er ikke det som er den bærende, drivende velgermobiliseringen. Det er det valget som vi står foran nå. Men det vi ser er at det er et sprik mellom hva den politiske heltidsansatte elite på Stortinget mener, og hva velgerne mener. Og det gjelder i særlig grad Høyre, for det viser undersøkelsen. Høyres stortingsrepresentanter er redde for FrP, Høyres velgere er ikke det. Og man kan alltid lure på hvorfor det er blitt sånn, og det finnes sikkert mye om hvordan politikken er skrudd sammen og polariseringen skjer. Men en av tingene som er verdt å ta med seg, tror jeg, det er forståelsen av Bondevik-regjeringen. Bondevik-regjeringen var ingen spesielt populær regjering. Jeg skjønner at Høyre representanter som var med på prosjektet er glad i det prosjektet. Jeg skjønner at en Erna Solberg eller Per Kristian Foss som var statsrådet synes det var veldig fint og flott. Men poenget er følgende. Høyre mistet en tredjedel av sine velgere under Bondevik-regjeringen. Gikk fra 21,2% til 14,1% og gjorde sitt dårligste valg på over 100 år. Bondevik-regjeringen var ingen velgersuksess for Høyre. Det var knapt nok en politisk søkning. Ergo er det for meg ubegripelig at man velger å holde fast i det alternativet som, ja, en ting er at man kanskje ikke stoler på meningsmålinger. Og jeg skjønner kanskje at Høyre ikke vil lese meningsmålinger veldig nøye. Men man må i hvert fall lese valgresultat når man lager en politisk strategi på dette. Jeg ser også hvordan Arbeiderpartiet svarer på angrep fra Fremskrittspartiet. Man svarer på det. Når Jens Stoltenberg skal være slem med Fremskrittspartiet, så bruker han det begrepet som blir nevnt her, nemlig den FRP-støttede Bondevik-regjeringen. Det slemmeste han kan si om FRP, det er at han støtter Bondevik-regjeringen. Det viser jo forsvitt, og jeg har all mulig grunn til å tro at Arbeiderpartiet har gjort hjemmeleksen sin når det gjelder valganalyset på dette. Det er jo fordi den Bondevik-regjeringen ikke er noe spesielt å henge høyt opp i juletreet. Det er altså en demobiliserende effekt for velgere på borgerlig side. Og det får vi et undersøkelse også viser i denne tingen her. Så er vi kommet så langt ut i dette valgkampen at det er, jeg tror også det er urealistisk å tro at det blir noe skifte. Det er ingen folk i krav å få Venstre og KrF inn i regjering.
Det kravet er det fortsatt bare Høyre som stiller. Dessverre. Og derfor betyr det at for alle oss som hadde håpet på noe sånt, må kanskje se frem mot 2013 og en ny strategi, kanskje fra Høyre på det. Erna Solberg hadde valget mellom å bli den første Høyre-lederen som samarbeidet med FRP, eller den siste som ikke gjorde det. Jeg tror det var det dessverre valget den siste av dem. Takk.